Jeg heter Tommy Rustad, er 52 år, driver med bilsport i 35 år selv som aktiv. Er nå pappaen til Isabelle Rustad og Julius Flan Rustad, som er mine barn som skal kjøre NM i gokart i Bergen. Min oppgave nå som pappa er jo egentlig å ha det overordnet ansvaret i forhold til teamet vårt. Så vi er jo et familieteam. Vi har Lisbeth, min kone, som da tar seg av det med mat og mye litt sånn psykologisk arbeid med barna, og jeg må analysere litt visuelt på banen. Og så er min oppgave er å gjøre de rette tingene for unga, ta de rette beslutningene. Altså, vi kaller det gjerne en race-ingeniør, som sammen med unga analyserer kjøring på data. At vi klokker jo tider, og vi jobber jo med hundredeler og millimeter presisjon. Så gjør vi endringer på gokarten i forhold til vær og føre og feste i banen, og prøver å få best mulig balanse i karten, så de kan kjøre fortest mulig. Laste ned siste treningspass hennes, altså all dataen. Det vil si informasjon om rundetider. Vi har GPS-måler sittende her. Verdier på motoren, det er turtall, det er hastighet, det er temperatur på vann, det er temperatur på eksos. Vi kan måle G-krefter. Så setter vi oss ned og analyserer det på dataen her etterpå. Sammenligner og henter opp, her har vi hastighet. Så har vi side-G-krefter. Pulserende frekvenser her. Så er det turtall på motoren i den grafen her. Så kan vi legge to raskeste rundetider fra et og samme pass, eller hvilket som helst treningspass, oppå hverandre. Så sammenligner vi rundetiden og ser hvor man tjener og taper tid i forhold til den beste runden. Så det er jo som marginalsport, hvor vi leiter etter hundredeler og tiendeler. Og millimeterpresisjon på sjåføren, ikke minst. Nei, nå prøver vi å være her og trene litt på banen, for å bli kjent med banen. Liksom prøve å kjøre fort da, og lære sporvalg, ja, lære banen og lære litt om, ja, oppsett på kart og sånt da, på banen. Jeg har ikke kjørt her på 4 år, og sist var det sommercupen, og da var det en helt annen kart som jeg kjørte, eller ramma da, jeg kjørte. Og nå blir det egentlig for det meste å fokusere på meg selv og hva jeg kan gjøre bedre da, på banen. Er det en krevende bane? Ja, den er krevende. Den er teknisk krevende. Det er litt usymmetriske vinkler, altså graderinger på svinger og disse her curbsene, de banemarkeringene. Noen kan du kutte og bruke mye, andre steder må du holde deg litt unna. Fordi at de er for harde for karten, og det endrer, hva skal jeg si, ødelegger litt av greppet i karten. Det gjelder jo å kutte linjene og få mest mulig kortest mulig linjer og rett ut svinga mest mulig, så da må man kutte en del, men så kan man ikke kutte så mye at karten blir å sprette som midt i grepp da. Det er når jeg er på vei tilbake, når jeg er på vei tilbake igjen, så er det en veldig skarp venstresving som jeg sliter veldig med å få til. Enten så bommer jeg totalt, eller så treffer jeg helt greit. Det er den svingen jeg føler jeg sliter mest med. Nå først og fremst har vi tatt turen til Bergen for å kjøre og trene på banen. Vi har vært her noen dager og fått prøve å få mest mulig runder på banen, samle mest mulig data. Lar da piloten eller unga få lov til å prøve fram og finne det rette sporet. Vi jobber med små detaljer som sagt. Så det er for å finne riktig dreving, finne og forstå riktig struktur i asfalten, som gjør i forhold til det feste vi får på dekka. Finne riktig lufttrykk i dekka, som gjør at de står seg godt på en race-distanse, som kan være opp til 15-20 minutter langt. Så det er små detaljer, samle mest mulig informasjon og få med seg mest mulig erfaring for å være best mulig forberedt når NM skal kjøres i august. We'll be right back.
vi gleder oss veldig til å komme til Bergen. Vi blir alltid så godt mottatt av arrangøren. Det er et fantastisk flott baneanlegg, og det er høydepunkt å kjøre NM hvert år, og NMK Bergen gjør jo ekstra bra som arrangør, så det her blir veldig spennende, og jeg er helt sikker på, uansett resultat, det blir gøy.